Hello boys, vi tilbake i Hafjell. Pent det i dag, strålende vær. Litt kjølig. Sykkelsesongen begynner å nærme seg slutt. Så det ikke mange dagene igjen på sykkel. Hatt en hel blast. Jeg har egentlig akkurat hentet sykkelen, for den har vært hos Lillehammer Sport. Og fått litt pleie etter girveksler min knakk. Så jeg har fått nye girveksler, og så takk til Lillehammer Sport da. Sitter veldig pris på at jeg får lov til å drømme dette her. På grunn av dem. Hvis ikke så vet jeg ikke om jeg hadde syklet så mye faktisk. Så sitter veldig pris på det, men ja. Jeg sykler med en litt større gjeng i dag også. Veldig forskjellig ferdighetsnivå. Men jeg har lyst til å ta veggen i dag. Det vet jeg har veldig lyst til å ta. Da ses vi på toppen. Sånn. Klipp, klapp. Klipp etter klapp. Ah. Det er flowkeeper egentlig. Morsomt. Ja. Ja, ikke sykler. Mye sånn småhumper bare. Ikke noen store berms. Flowclipe? Jeg tror vi trenger en flowclipe. Nei. Ja, greit da. Ja, men... Tenk å pisse på meg på den måten her. Hallo! Den får du. Åja, det er enda en. Hallo! Flowclipen. Humpetitten, humpetitten, humpetitten. Dei, ja, mjølkerutta. Går du ikke lei, ja. Jeg husker ikke resten. Åh! Thank you! Nå er det en stund siden jeg har kjørt den her. Det var egentlig digg å bare kjøre ut humper, i stedet for å offre livet mitt på alle bermsa jeg finner. Jeg sa det kanskje ikke i sted, men i dag så kjørte jeg litt før jeg begynte å filme, bare for å prøve å bli litt varm. Men selvfølgelig så tryner jo, så klarer jo Magnus å tryne, og jeg får fikk det ikke på film. Det går bra, men. Så nå er det derfor jeg er litt sånn, skulle fått det på film. Ikke at jeg rakk å bli så veldig varm heller, for det er kanskje sol og strålende der. Men, det er jo 8 grader stod det på tavla nede. Jeg kjenner litt legga, ja. At jeg prøver liksom å pumpe litt, men jeg bruker ikke så mye lår, jeg bruker bare legge. Det er litt vått i dag, så det er liksom... Det er litt skummelt, for du merker ikke, det er ikke alltid... Sykkelen liksom holder fast. Det er sånn, jeg følte nesten jeg hadde mer traction når det regnet. Enn når det er sånn som det er nå. Nå ble jeg han fremste mannen, der, og resten er bak meg. Det var egentlig litt digg å ikke følte at man offret livet sitt når man syklet for en gang siden. No guts, no glory. Sier han, men mistet han. Wee! Wee! Og så siste man. Hello guys. Hello guys. Nå begynner jeg å finne balansepunktet. Men jeg tør liksom ikke å være der så lenge heller da. Hva skjer nå? Skal vi ta en ny sko? Jeg har enda ikke prøvd den, så... Da ble det en ny sko i dag da! Ser du det her, eller? Ja, nå er det jo... Nå er vi oppe og nikker, ass. Vi skal ut på en ny sko litt, Julius. Fra flåklippet og inn i denne her. Det er jo... Hello! Her var det dritmørkt, jo. Oi! Oi, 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 oi! Jeg datta. Hva kjører du? Pass på treet! Åh, disse er de jeg ikke liker. Hva er det vi gjør inni her? Det var ikke så ille, skal jeg være ærlig, men det var veldig teknisk, så litt om noe annet enn det man kanskje pleier da. Men det er veldig mye frem på! Oi! Sånn, det går bra. Jeg tror rennet er best, altså. Bedre enn der du står? Ja, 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 ja. Det der er jo mest imponerende. Gikk det bra? Ja. Han sto på bremsa. Så fast! Det ser veldig heftig ut. Ok, da er det min tur, selvfølgelig. Ready, set. Åh!
Ai, ai, ai. Fy faen. Ja, det er disse gjerne runde her, altså. Det er ikke plass til den feite ræva mi gjennom her. Vi tar den med. I alle dager. Sykler folk dette for gøy? Eller er det sånn, nei, nå skal jeg ut og fordre meg. Dette var en workout. Det var litt veldig mye trær der, synes jeg. Sorry. Nei, det går bra. Du har begynt å bli så trang med meg. Ja. Nei, her skal jeg ta full fart. Ja, jeg går, jeg. Her er vi på vandring. Hagevandring. Ja, full bikepark. Og litt enduro her også, jo. Det er bra med røtter her. Ja. Og ikke bare litt heller. Oi! Nei! Oi, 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 oi! Åh! Skal vi bullre et forsikt til, eller? Kan du ta KGB også? Vil du faktisk gjennom bullre? Nei, jeg vet ikke. Vi kan egentlig ta KGB, for bullre var egentlig ganske... Midtdelen av bullre var veldig våt. Ja, prøver det da. Ja. Åh, jeg vil ta wallrun! Eller vi kan ta wallrun og så bare tusle opp igjen. On the road again! Can't wait! Oi! Hva skjer her? Oi, ja, det går Ilmberg, ja! Syk, syk, sykehus! Men det var bra, Magnus. Fra begge, synes jeg. Ja, jeg hørte deg bak meg. Jeg skjønner ikke hvordan man skal komme over den her, altså. Det er jo ikke fysisk mulig. Men altså, du må kjøre jævlig fort i den svingen her, uten sånn... Burn for å komme opp der, liksom. Åh! Fy faen!
Faen, jeg ser jo ikke. Jeg vet ikke hvor lurt det her, men får det kantet. Jeg har fått litt teke på å dra på bakhjulet i dag, så... Åh! Woho! Hvor står vi? KGB igjen. Jeg tar veggen igjen, jeg. Stein! Fy faen, jeg bonner jo baktemperen. Åh, nå stein! Nei, ok, det var litt skummelt å... Jeg hadde helt glemt hvor lite jeg så med den her på veggen. KGB med facecam. Det begynner å øppe nivået ganske greit nå, synes jeg. Ok, jeg er ikke så kjent her ennå. Sånn. Det blir liksom... Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare at vinkelen min da. Der er ilden bare i gang. Oi, nå trodde jeg den skulle inn dit en sekund. Det skal jeg ikke. Spikeren! Eller rocket, eller hva faen du vil kalle det. Ja, jeg tar bare en rolig, for å si sånn. Klarer meg med den, det lille, lille søte droppet her. Og den er kommet med en gang, ja. Ingen der. Åh, jeg sklei. Jeg sklei på det nummer to siste der. Jeg kom så langt på siden, så bare... Åh, den der bølgen der, det liker jeg ikke, ass. Den er liksom... Det er ikke noe hold inn, hvis det er lov å si. Nei, nå skal det facecamen her skal av med en gang. I dag var det litt mer skummelt, fordi det var en litt heftigere løpe. Da ble det nedturen alene i dag. Jeg må svære på jobb, så jeg fikk ikke syklet helt ut. Så de andre har tatt en tur opp. Men så ned. Jeg fikk jo et helt insane run på KGB. Altså, det er nesten så jeg har lyst til å laste opp hele... Eller vise dere hele, bare for å se at det er framgangen på syklingen min, liksom. Jeg tar bare den lette. Litt sånn for å kjenne på det der. Jeg klarer av dem jo, uansett, så. Third chance! Fuck yeah! Nei, men takk for at dere så på, boys. Fikk et sykt run i KGB. Men utenom det så har det vært litt sånn... Jeg har ikke filmet så mye i dag, og det var egentlig litt digg å sykle litt. Kjenne litt på bare syklingen uten å ha fokus på filming. Men jeg merker jeg begynner å bli mye bedre bare på de få gangene jeg har syklet. Thanks for watching. Comment, like, subscribe and everything. Love you, boys. Ha det!